Skal nå gå gjennom eksempler på side 10 i dokumentet om normalisering. Vi starter med den unormaliserte tabellen. Og for ordens skyld så flytter vi, eller kopierer vi den til nytt ark og kaller det 1 av f for første normalform. For å få det på første normalform så må vi fylle ut alle felt. Det vil si at alle de tomme radene skal ha verdien til feltet over. Å kopiere, da kan de enten klikke og dra, eller de kan dobbeltrykke. Deretter så må vi velge primærnøkler. Her ser vi at ansattnummer dekker navn, avdeling og avdelingsleder. Prosjektkode dekker startdato og arbeidssted, mens kombinasjonen prosjektkode og ansattnummer dekker også antall uker. Så da er det de to som blir primærnøkkelen vår, altså ansattnummer og prosjektkode. Når jeg flytter nå, så så de at jeg gjorde feil i stad. Trykker 'klipp ut' på den de skal flytte, og så setter de inn 'utklipp til cella'. Da vil den flytte seg hit, og resten blir flytta mot høyre. Når de to er primærnøkkel, så markerer vi det ved å ha understrek på dem. Vi vil også gi tabellen et navn. Og i eksempelet så har den gitt tabellen navnet 'ansatt prosjekt'. Da er den tabellen på første normalform. Da tar vi igjen og flytter, eller kopierer, til nytt ark. Kaller den 2NF. Og nå skal vi fjerne alle partielle avhengigheter. For eksempel så er ansattnummeret, det gir ansatt navn, avdeling og avdelingsleder. Så da kopierer vi alle feltene på den måten her. Skulle selvfølgelig også tatt med dem over, altså tittelen. Sånn. Da har vi én ny tabell. Deretter har vi prosjektkode og startdato. Vi har fire prosjekt, A, B, C og D. Og den siste vi har, det er ansattnummer og prosjektkode, som gir arbeidssted og antall uker. Så vi kan slette den. Vi kan slette avdeling. Vi kan slette leder. Og startdato.
må vi gi de nye tabellene navn. Da har vi ansatt avdeling, og vi har prosjekt. Da er det her over på andre normalform. Da skal vi ha det her over på tredje normalform, så vi kopierer tabellen til enda en ny fane. Kaller den for 3NF. Da ser vi først på prosjekttabellen. Alle linjer har forskjellige verdier, altså alle er unike, så den er ferdig. Så ser vi på tabellen ansatt avdeling. Og ser at rad 16 og 18 har samme avdeling og samme avdelingsleder. Så den her kan vi gjøre noe med. Det vil si at avdelingsleder er avhengig av avdeling. Og det er den avhengigheten vi ikke vil ha i den tabellen. For avdelingsleder er ikke avhengig av ansattnummer. For selv både ansattnummer 7 og 10 har samme avdelingsleder. Så da kopierer vi avdeling og avdelingsleder inn i en ny tabell. Og fjerne avdelingsleder fra ansatt avdelingstabell. Så kaller vi den siste tabellen for avdeling. Den må også ha en primærnøkkel, sånn. Da er den tabell ansatt avdeling ferdig, og tabell avdeling. Så ser vi på den tabell ansatt prosjekt. Her ser vi at vi har to uke 10. Men de har forskjellig arbeidssted og forskjellig ansattnummer. I sted så vi at vi hadde to ledere på samme, men de hadde også samme avdeling. Så de er avhengige av avdeling. Samme også prosjektkode og arbeidssted. Vi ser at prosjekt A går kun i Kristiansund. Prosjekt C går i Ålesund. Prosjekt B går jo både i Molde og Kristiansund, og prosjekt C går i Molde og Ålesund. Og i tillegg så har alle forskjellige arbeidsuker, bortsett fra de to som har 10. Så her er alle radene unike. Prosjektstedet er ikke nødvendigvis avhengig av koden, og antall uker er ikke nødvendigvis avhengig av sted. Begge er avhengig av kombinasjonen ansattnummer og prosjektkode. Det vil si at alt her er nå på tredje normalform.